iOS, som er operativsystemet på iPad, støtter skjermopptak hvis du har en av de nyeste versjonene. I mitt tilfelle så bruker jeg nå iOS-skjermopptakeren for å gjøre opptak av det jeg gjør på iPaden min. Og dere vil se en rød prikk som blinker på kontrollsenteret mitt, som viser at jeg nå er i gang med et opptak. For å kunne gjøre det opptaket, så drar jeg fra øvre høyre hjørne og så litt ned, så jeg får fram kontrollsenteret. Og så har jeg bare klikka på den opptakeren. For å kunne ta med stemme, så må du trykke og holde inne den knappen første gangen. Hold den inne litt lenge til du får flere valg. Og så må du aktivere mikrofonen. Det kan jeg dessverre ikke vise på akkurat dette opptaket her. Når han har startet opptaket, så kan jeg bare trykke utenfor kontrollsenteret, og så filmer han alt jeg gjør på skjermen. Den opptaksknappen er ikke synlig som standard, så for å aktivere den, så må jeg gå inn på innstillinger. Og så finne det som heter kontrollsenter. Tilpass kontrollsenteret. Og her nede ligger det flere sånne ting som man kan ha. Nå kan jeg legge til for eksempel skanne QR-koder. Og da kommer den her oppe over de som er inkludert. Jeg har allerede inkludert skjermopptaker, så den ligger allerede klar hos meg. Og da gjør han et opptak av det som er videoen min. Når jeg er ferdig, så kan jeg bare trykke på den for å stoppe opptaket. Altså den knappen oppe til høyre. Eller jeg kan dra inn kontrollsenteret og stoppe opptaket der. Nå ser dere for øvrig at jeg har fått QR-kode-knappen inn her. Når opptaket er ferdig, så vil det havne i mappa bilder. Det skal vi nå se. Når videoen er lagra i bilder, så kan jeg bare klikke på bilder. Og her vil jeg finne den som jeg har. Jeg kan redigere den i iMovie, eller hvis jeg har installert andre redigeringsverktøy, så kan jeg velge det også. Skal avbryte den, for jeg skal ikke redigere den. Hvis jeg trykker på den pil ut, eller delknappen der, så kan jeg dele den på forskjellige måter. Jeg kan airdroppe den til andre. Du kan sende på e-post, men disse videoene blir ofte for stor til e-post. Og du kan dele den på andre mulige måter, til Google Disk og sånt. Jeg har installert appen OneDrive Business og logget inn med jobbkontoen min, så jeg kan trykke på OneDrive her nå. Og da ser jeg at det er på brukerkontoen min. Så kan jeg trykke på filer. Da legger jeg inn på undervisning for eksempel, og i videomappa. Og så kan jeg trykke last opp. Og da vil han laste opp den videoen her. Nå ser jeg at den videoen her er 41 megabyte, selv om den er bare et par minutter lang. Så han bruker litt tid på dette her. Så pass på at du har god nettilgang når du skal gjøre en sånn opplasting. Når du har lasta den opp, så kan du da redigere den i andre redigeringsprogram på PC-en f.eks. Eller du kan også laste den rett opp på YouTube fra iPaden. Det som er fint med skjermopptakeren, er det at det er et enkelt verktøy å bruke. Det er lett å lage videoene. Og i dag som iPad brukes mer og mer i skolen, og flere skoler får én-til-én med iPad, spesielt på de lavere trinnene, så er dette et nyttig verktøy både for lærere og elever.